When you wish. Is everybody here? They're all here waiting for you, Miss Sophie. Hva ønsker du deg til jula, Sonja? Der kommer tante Pose. Askepott, vår Askepott. Ført av privatsjåfør Emanuel Desperados. This is the night. It's a beautiful night. Skal ikke du smake? Vi er nok ute i som og ærlig, sa snekker Andersen. Store øyeblikk, små øyeblikk. God